Hallo! Er du med, eller? Det må da for være mulig å få skrudd av denne mobiltelefonen! Og du, din lille unge, kast den søpla di i søppelkassa! Og flaskene, de flaskene, kan du putte i kassen? Åh, jeg blir så forbanna! Og så må det da, inne i granskauen, være mulig å lære seg hvor disse nødutgangene er. Sånn ser de skiltene ut! Men se dere rundt da, nå! Bortskjemt!